Alexander Jakobsen. Og han skal møte det blå hjørnet fra Trøndelag, Kim Almås. Vi går inn i kamp i dag, vi går i 75 kilo, der skal vi få treffe i det røde hjørnet. Glori Eneste fra Harikålen. Og han skal møte i det blå hjørnet Moktesa Bagadian fra Trøndelag. I kamp nummer 10, som blir 81 kilo, kommer fra Oslo bokseklubb Alexander Hagen. Og han gleder seg til å møte en bergenser fra Bjørgvin, Tim Robin Lihaug. I dagens siste og tyngste kamp, så vil den gå i 91 kilo, og det røde hjørnet skal vi møte fra Oslo bokseklubb Daniel Tekal. Og han treffer fra Stord bokseklubb Roald Solheim. Skal de få